Ari Raslein, som er dirigent på den innspillingen, har jo sagt at han føler at denne musikken appellerer både til intellektet og til hjertet, akkurat som du sa. Ja. Du kjenner deg igjen i det, kanskje? Ja, faktisk, det også. Det, jeg føler jo det at det ganske umotivert musikk. Og veldig sånn take it or leave it situasjon for min del. Mm. Og han har et poeng der når han prater om hjertet og og sjel og det her, og ja, intellekt, at det går de veiene rett mot, hva skal jeg si, rett ut, akkurat som at, ja, en pustesituasjon. Mm. Så, ja. Du har også sagt det at du skriver all musikken helt ferdig i hodet før du skriver den ned. Altså. Ja. Det var kanskje en veldig, veldig spesiell arbeidssituasjon, ja. Som ikke så mange... Det er... Og beherske det, og ha alt klart for seg før man i det hele tatt noterer det. Ja, ja det er, som du sier, den arbeidssituasjonen også. Mm. Men jeg føler at mitt forhold til musikk, det er såpass ydmykt, eller hva skal jeg si. Jeg føler meg så... jeg vil liksom ikke vise noe med musikken.